Herr Kristoffs arv av Chris Columbus og Ned Vicini. Det er Geir Morstad som leser. Kapittel 1. Brendan Walker visste at huset kom til å være forferdelig. Det første hintet var det hyperblide tonefallet til eiendomsmegleren Diane Dobson da hun snakket med moren hans. «Det er virkelig et fantastisk hus, fru Walker», kvitret Diane telefonen som sto på høyttaler. «Det perfekte huset for en sofistikert familie som deres, og prisen er nettopp satt kraftig ned.» «Hvor ligger dette huset?» spurte Brendan. Han var 12 år, satt ved siden av storesøster Cordelia og spilte Uncharted på den høyst elskede PSP-en sin. Han hadde på seg yndlingsgenseren, en lacrosse-genser full av grønske, hullete jeans og et par slitte høye støvler.